Nå skal jeg være helt ærlig med deg. Jeg har tenkt at det hadde vært gøy å jobbe med deg. Ja. Det har jeg tenkt. Ja. Hvorfor det? Ja, det et godt spørsmål. Det noe med din energi, det noe med din personlighet, mm. det noe med at jeg har opplevd at du litt sånn på søken, og så opplever jeg at du klok. Mm. Jeg synes alltid det moro å jobbe med mennesker som smarte, ja. Fordi utfordrer hva skal vi si, meg litt også. Ja. Men det noe med personligheten din som jeg tenker at det hadde vært gøy da. Ja. Så jeg hadde vel noe sånn, jeg hinta vel for et par år siden om vi kanskje kunne få til et samarbeid. Og du var for så vidt positiv, du, men så den kan jeg skylde meg selv for, på at ikke vi har, kanskje. Det var, ja, eller det var våren 2020. Og du husker da, det var akkurat i den perioden jeg skulle bli far. Ah. Så da var det liksom, det skjedde så mye den våren, og så måtte jeg liksom tilpasse hverdagen, og så skled det litt ut. Men, ja, det gjorde det. Nei, men det er jo egentlig bare et kompliment til deg, at jeg liksom tenker at det hadde vært gjevt da, å jobbe med deg, men... Mm. Nå har du jo etter det, det var vel etter at jeg tenkte det, så er du jo, du er verdensmester, både på 15 kilometer og på 50. Mm. Så du har jo klart det. Det er jo helt fantastisk. Gratulerer forresten, jeg har jo fått gratulere deg med det. Sånn. Nei, det har, og det ikke sånn at det er jo, jeg er jo 33 år nå, så jeg har jo satset noen år. Så, men det har vært spesielt de siste 4 årene har det vært veldig bra, og spesielt i mesterskap. Så, hva skjedde fra at du ikke var, har det vært gradvis greie hele veien, eller var det noe som du gjorde du noen grep for 4, 5, 6, 7 år siden som gjorde at du til slutt klarte det? Jeg var veldig god som junior, og så gikk jeg på en treningsmeld, og så har jeg egentlig brukt mange år på å trene meg opp igjen etter den smellen. Når fikk du den? Den fikk jeg i overgangen fra junior til senior. Da er du 20 år. Da hadde jeg hatt en god juniorperiode, og så tenkte jeg at jeg skulle til OL i Vancouver. Det var 2010. Og da gjorde jeg en del treningsgrep som jeg på den tiden trodde var smart å gjøre for å ta et steg videre, og så endte jeg opp med å ta 2 steg bakover. Så det er... Og du trente rett og slett for hardt, eller? Ja, jeg når jeg var junior så var jeg en som ikke trente så mange timer, men jeg trente veldig mye hardt. Og så når jeg skulle bli senior så leste jeg litt rundt og skjønte at jeg trener jo for lite, så jeg må trene mer. Og så holdt jeg på den gamle treningsplanen med mye hardt, men jeg trente mer mengde. Og så tok jeg tak i en kostholdsbit, fordi jeg hadde vært veldig sløv på kosthold som junior. Jeg spiste det jeg kom over, og så det er jo sånn det er, sant? Det er jo spiste cornflakes til frokost og chips, potetgull til kvelds. Så, det var crispy. Crispy, ja. Jeg er glad i crispy ting. Så, men jeg fikk det på meg at jeg måtte ta tak i den biten også. Og så hadde jeg et sånt bilde i hodet at okay, Petter Northug var jo stjerna på den tida. Han var rask, jeg var tregg. Så hvis jeg skulle slå han, så måtte jeg slå han i motbakkene. Og da fikk jeg på meg at jeg måtte ned i vekt da, for å kunne gå fortere oppover. Og det skar seg. Ah. Ha. Ja, du begynte å slanke deg liksom, type? Eller endret du på kostholdet? Jeg kutta ut mye usunn mat. Ja. Og hadde jeg klart å erstatte det med mer sunn mat, så ja. Hadde det nok gått greit. Men kombinasjonen av mer trening og ja. Sunnere kosthold gjorde at det... ja, kroppen gikk litt sånn gikk i en sånn sparebluss på en måte. Det er litt sånn når du gikk til Sydpolen vil jeg tro, så er du i minus på mat hver dag. Ja. Og jeg vet ikke om du merket det underveis på turen, om du liksom merket at energien ble dårlig eller fordi du hele tiden merket du at kroppen gikk i en sånn sparemodus.
Ja, det er som du sier da, jeg gikk jo på minus på kaloriene hele veien fra dag 1, så jeg vet ikke hvor mange de snakket om, 6-7 tusen, opp til 8000 kalorier, at jeg forbrant det i døgnet da. Ja, og du veide, når du startet på turen, da veide du? 96 kilo. Ja. Og jeg var 68 kilo når jeg kom fram. Så jeg mistet jo en halv kilo om dagen, vet du. Ja, ja. Så det, men jeg gikk jo da på ski mellom... Ja, 8-10 timer, 8-10-12 timer, helt opp til 20 timer på det meste i døgnet. Ja. Det der vet jo du alt om. Men det er klart at da jeg lurer på om de snakker om, det høres voldsomt ut med 8000 kalorier, men det kan godt hende at jeg var oppå der noen døgn, altså at du forbrant det. Mm. Da gikk jeg jo inn i et sparebluss, ja. Fascinerende, men jeg ble veldig sånn fascinert av hvor tilpassningsdyktig kroppen er. Altså, jeg tror det går for en kortere periode, for jeg merket jo at jeg fikk en veldig boost i starten, men så gikk det til 4-5 måneder, og så startet å tære liksom. Jeg kjente at jeg ble bare svakere og svakere og svakere. Og da gikk du på en sånn, nå er du 20 eller? Ja, nå er jeg 20. Og da gikk du på da rett og slett en sånn smell som du brukte flere år på, så kroppen ble så nedbrutt at du brukte mange år på. Jeg fikk nå får jeg litt sånn flashbacks til han samtalen med han Skinstad. Ja. For dere var vel, er det samme klubb? Ja, nei, samme årskull. Samme årskull, er det? For han snakket... Han snakket jo mye om dette her, at han føler på mange måter at han aldri kom tilbake, men at han har fortsatt å gå på ski og har stor glede av det da. Ja, ja. Mens du klarte, hvor lang tid brukte du på å komme tilbake? Det var 2 år hvor jeg ikke gikk skirene helt tatt. Oi. Eller jeg startet på sesongen, og så kjente jeg veldig fort at det her går ikke. Så jeg var, fra jeg gikk på smellen til jeg startet å gå fort på skien, så gikk det 4 år. Og det... Tålmodig da? Ja. Nei, egentlig er jeg ikke tålmodig, altså. Jeg er ikke det. Men hvordan var det? Men jeg ble imponert over det da. Ja. Nei, altså det er jo når du på en måte har en drøm om å gå OL i hodet ditt, så tenker du at jeg skal bli verdensmester. Og så plutselig så forsvinner den drømmen fra deg på en måte. Så går man jo på en måte og man på en måte holder jo på den drømmen så lenge som mulig, og så forsvinner den jo lenger og lenger bort desto årene går. Så jeg prøvde jo i det lengste, og så skjønte jeg ikke helt som var problemet, men problemet var at jeg endret meg på de årene som person. Altså, fordi når jeg var junior, så var jeg... Det handlet mye om å være litt sånn tøff seg litt, og være litt rå, og gjøre litt sånn spennende ting, litt ekstreme ting. Og så kom jeg inn i den toppidrettsbobla, og så ble jeg tror jeg ble for snill, altså jeg ble for soft. Det ble for lite spenning i hverdagen. Så på en måte jeg mistet litt den der killer instinktet som du må ha for å gå fort på ski da. Så bytta jeg klubb, jeg flyttet til Oslo og bytta til Lyn Ski, og så ble jeg kjent med en som heter Hans Christian Stadheim, som var treneren min på den tiden. Så hadde vi noen samtaler, og så gikk det jo egentlig opp for meg at jeg må liksom finne tilbake til den råskapen, den gleden, den nysgjerrigheten da, med treninga, for at jeg skal bli god. Og da hadde jo gått 3 år med hvor jeg var dårlig, og så tenkte jeg at ok, nå prøver jeg et siste år, går det ikke så finner jeg på noe annet. Så jeg fikk en sånn følelse av at jeg har ingenting å tape. Og det tror jeg, den mentale skiftet der, tror jeg at det gjorde at jeg kom meg på beina igjen. Og det var han Stadheim som hjalp. Stadheim? Ja. Mm. Det var han som hjalp deg i den, i den fasen der, eller? Ja.
vi, han jo en veldig god trener, men han også veldig flink til å se utøverne. Og han visste jo at jeg var god som junior, og jeg hadde snakket litt med han for noen år tilbake, så han kjente meg som junior, og så møtte han meg 3 år senere, og så var jeg en annen person. Men blir du emosjonell når du tenker tilbake på de årene der? Jeg prøver å ikke tenke så mye på det. Jeg synes du ble litt blankere øya der, men ja, det, ja. Hva er det for noe? Nei, altså det er jo... Nå følte jeg plutselig at jeg gravde litt her, men jeg følte med deg, for det virket som de 3 årene der, da, de må ha vært røffe det da, eller? Ja, jeg var neffer da. Jeg var det altså. Og det har med at man... Jeg følte at den drømmen glapp da. Og det eneste jeg hadde lyst til var å bli god på ski. Og når man da på en måte kjenner at det her går ikke, jeg var jo miles unna, så er jo det er en trist følelse å kjenne på altså. Ja. Det er det. Men allikevel så slapp du den ikke helt, og så kom Stadheim inn. Og så må det ha vært litt sånn godt, kanskje, jeg har ikke noe å tape, type, da? Ja, det gikk liksom fra at jeg følte at jeg hadde noe å forsvare, fordi når jeg startet å gå dårlig, så jeg bygde jo på en måte opp identiteten min som skiløperen. Alle visste, når jeg kom, så i så fall i bygda, i Nittedal, så var det skiløperen som kom, og det var på en måte min identitet. Da. Og der du hentet selvtillit og styrke? Og, ja, det var... Du var noe? Jeg følte at jeg var verdt noe, på en måte. Ja. Og så mistet jeg jo den gradvis. Og hvis du ikke jobber, ikke studerer, ikke... er god i noe, så føler du deg veldig liten, altså. Ja. Jeg gjorde det sånn. Da mistet du liksom den største pilaren i livet ditt, og jeg merker det godt når jeg snakker med folk i forretningslivet som har mye identitet rundt jobb og karriere, og så mister de jobben. Eller de føler de feiler i jobben, så forklarer de det samme som du gjør nå, at da kollapser gjerne livet. Ja. Og hvis du tillegg på toppen da får en skilsmisse, ja. Så blir det helt krisegjerne. Ja. Ja, det der tror jeg skjønner, altså, litt grann i hvert fall. Nå er jeg litt nysgjerrig på den der overgangen fra at du mistet den identiteten til at du tenkte, fuck it, nå prøver jeg. Vet du hva som skjedde der? Hva var det Stadheim gjorde som gjorde at du tenkte at da får jeg gå for det likevel? Jeg tror liksom at det gikk så mange år hvor jeg ikke presterte, så jeg ble på en måte litt glemt. Og du overlevde? Og jeg overlevde. Så jeg tror ikke folk tenkte på HC skiløperen lenger. Og da var det litt sånn, og så kjente jeg jo etter hvert det året at jeg ble bedre og bedre. Og så hadde jeg ikke lyst til å si det noen at jeg liksom, at jeg var på vei tilbake. Ja. Så jeg holdt en litt sånn lav profil. Så jeg har jo veldig mye gode minner fra den høsten hvor jeg liksom, jeg hadde liksom, jeg følte at det var et sånn hemmelig prosjekt. At nå er Fosse på vei tilbake igjen. Og Stadheim visste jo hvor god jeg var. Så det var liksom mellom han og meg en liten sånn hemmelighet da. Så det var en morsom følelse å kjenne på. Og, nå kommer jeg liksom. Nå kommer jeg liksom. Ut fra børket. Ja. Så var det en sånn nysgjerrighet i treninga. Han kom inn med mye nye innspill på hvordan jeg kunne trene og bli bedre. Han har en litt sånn forsker-mindset. Ja. Så jeg følte at det smittet litt over på meg. Og, du trodde på han? Jeg trodde på han. Ja. Og så ble jeg nysgjerrig selv også. Før når jeg var junior, så trente jeg bare på autopilot. Jeg trente det som
trenerne sa var smart å trene, men jeg på en måte tenkte aldri noe mer over det. Det funket jo sånt. Mens i spesielt det året, så liksom jeg leste mye treningslitteratur, lærte mye. Hvorfor, hvilken effekt er det på kroppen å trene den type økt, den type økt. Så... Det blir kanskje enda mer stimulerende for deg, for at du lærte noe, du utviklet noe mer enn bare å gå på ski, at det ble et større prosjekt som føltes meningsfullt, kanskje? Ja, og det å på en måte, ok, nå prøver jeg å trene på den måten her i en måned, og så kjenner jeg på kroppen da, hvordan kroppen utvikler seg, blir jeg bedre, blir jeg svakere, hvordan responderer jeg på den treningen her, så det blir liksom, blir liksom nysgjerrig på egen kropp. Hvis jeg spiser den type mat, føler jeg at jeg får mer energi da, kontra det. Så det var en veldig spennende periode. Og det der synes jeg superinteressant, fordi at det du gjør da, du tør da å teste, og det gir en eller annen form for respons. Ja. Men testet du så mye at det ga ganske store utslag også? Altså, kunne du teste liksom en måned med bare dette kostholdet, eller bare den type trening, og så fikk du noen svar, og så justerte du etter det? Eller var det små justeringer, følte du? Nei, det er jo en mellomting, sant? Du kan ikke, i langrenn da, så skiller du mellom intervaller og rolig trening, så du kan ikke bare trene rolig, eller bare trene hardt. Det er hele tiden en balanse, jeg startet å trene mer spesifikt da. Skiløpere er jo kjent for å trene veldig variert. Vi løper, vi sykler, vi går på ski, styrke. Mens i den perioden, så hvis vi ser over til løpere da, for eksempel. Mm. De løper. De sykler ikke, de går på ski, altså de løper. Mm. I sykkel, en syklist, han sykler. Mm. Og det er kun det han gjør. Så de trener mye mer spesifikt enn det vi gjør. Så var jo det at jeg startet å gå mer på rulleski. Jeg startet å oppsøke terreng som lignet på det terrenget jeg skulle konkurrere i. Gikk mer i rullesløyper i stedet for langs riksveien hjemme. Og det var sånne små grep da. Mm. Jeg skjønner. Når du sier det så tenker jeg at roere også trener veldig variert. Har jeg inntrykk av. Alpinister trener veldig variert. Ja, jeg tror i roing vet jeg ikke, men alpinister, altså dem, det er mye jobb å preppe en løype og sette opp porter, og, så de blir på en måte tvunget til å... Ja, ikke sant? Ja. Skjønner. Mm. Ha, så da kom du da gjennom den perioden, og så ble det jo et lite eventyr da. Ja, det er jo... Nå snakker vi jo i 2013-2014 da, så det er jo noen år siden, så det er jo, men det tar tid å bli god altså. Det er, som din tidligere elev har sagt mange ganger, at det er kontinuitet i treningen som gjør deg god, til syvende og sist. Du tenkte på Martin, ja. Martin Sundby. Ja. Ja, det er han turte jo å ta noen sånne valg. Han turte å tro at hvis jeg gjør litt mer av de rette valgene i hverdagen, så vil jeg til slutt bli veldig god. Mm. Jeg tror det var noe av nøkkelen for at han gikk til å være litt sånn typisk nummer... Jeg provoserte han sikkert litt, men jeg sa at du er sånn typisk nummer 3, 4, 5. Ja. Hva skal til for at du blir en såkalt vinner? Mm. Og da innbiller jeg meg at noe av det viktigste grepene han gjorde var å se på... Hvordan kan jeg heve kvaliteten? Han sier litt av det samme som du, at han ble nysgjerrig på respons, nysgjerrig på liksom den type trening, nysgjerrig på kosthold, nysgjerrig. Mm. At han synes det ble et kult prosjekt da. At han fikk energi av det. Ja. For det er veldig mange forbinder jo det å bli mer disiplinert med noe tungt og hardt og krevende. Ja. Mens han snudde det mindset-messig at dette her var morsomt da. Mm. Og en jeg forbinder, jeg kjenner jo ikke han, jeg tror jeg aldri har hilst på han heller, men Ole Einar Bjørndalen. Ja. Jeg bare innbiller meg at han har vært ganske asketisk. Ja.
Du kjenner han kanskje? Du har sikkert møtt han noen ganger. Men jeg bare innbiller meg at han synes ikke det kjedelig. Nei. Han synes det gøy å være god i hverdagen da. Ja. En ting på konkurranse, men skal du bli god i konkurranse, så må du være god i hverdagen. Ja. Og det er jo den litt endringen du også tok inn over da, fra cornflakes og potetkull til at du begynte å tenke at, vet du hva, det alt påvirker. Mm. Jeg hadde faktisk en prat med Kasper Ruud her bare for noen dager siden om akkurat hvor jeg tok opp dette her som et tema. Mm. Liksom, hvor viktig er det ikke å være bevisst på disse små valgene? Ja. Men fordi at det er så usynlig. Du merker det jo ikke, og det gjør vi vanlige folk også. Mm. At vi vet at vi bør trene, og vi vet at vi bør spise sunt. Mm. Men du ser jo ikke effekten Nei. På en god dag. Nei. Du må liksom ha 10, 50, du må ha 100 dager for at du faktisk ser effekt. Og det er derfor det er så vanskelig for oss vanlige dødelige å gjøre noe med det også. Ja. Du må på en måte telle antall gode dager du har på rad. Og så må du bare tenke, i så fall tenker jeg da, at det er liksom, dess flere gode treningsdager jeg får, desto bedre blir jeg. Så det er ikke den ene økta, eller den dagen som betyr noe, men det er å ha mange sånne dager på rad. Og da må du jo trene, hvis du da trener for hardt en periode, så blir du tvunget til å trene roligere senere, fordi det er ikke holdbart da, du trener over evne. Så det er jo om å finne den der berømte knivseggen da, på hvor mye kroppen klarer å absorbere da, av trening. Ja, og da må du tørre å kjenne etter, rett og slett. Ja, du må tørre. Du må bli kjent med deg selv. Du må vite hvor mye trening kroppen tåler. Og så er jo det hele tiden utvikling. Så for 10 år siden så tålte jeg kanskje 600 timer. Det var liksom min makslimit. Og det vil si at hvis jeg hadde da trent som jeg gjorde, 800 timer, så trente jeg 200 timer over evne, og de 200 timene gjorde meg ikke bedre, de bare brøt meg ned. Mens nå tåler jeg rundt 1000 timer, og det har jo tatt en del år å komme opp dit, men så du må liksom hele tiden kjenne på på den terskelen, og det er du kan ikke måle, altså. Nei, det er en følelse du har inni deg. Ja. Jeg tror at i og med at jeg gikk på en sånn ordentlig treningssmell for mange år siden, gjør at jeg kjenner litt hvor den der grensa går inn. Ja, du kjenner, og du kjenner etter. ja, og jeg kjenner forskjellen på, det er jo forskjell på hvordan du er sliten nå, sånt. Mm. Jeg kan være sliten igjen etter en tøff dag nå, men det er en sånn god slitenhet. Jeg føler at den dagen her gjør meg bedre. Mens den slitenheten jeg følte på for 10 år siden, jeg følte meg ikke sterkere etter en dag. Jeg følte meg bare at jeg ble svakere på en måte. Ja. Så det er vanskelig å beskrive, men det å være sliten er... det er forskjell på det altså. Ja, jeg tror jeg skjønner litt hva du mener. Og da sånn sett så kan man jo innimellom si at det er en fordel å ha gått på den smellen, fordi det en ting er erfaringen at du kjenner en forskjell på det å være sliten, og så gjør du deg mer bevisst da. Jeg husker Alsgaard på et eller annet intervju etter Lillehammer-OL sa noe som fikk meg til å forstå og innbilde meg i hvert fall at han var flink til å faktisk kjenne etter og tørre å ta konsekvensene. Ja. For det er jo veldig mange disiplinerte toppidrettsutøvere som følger treningen og opplegget til punkt og prikke. Mm. Jeg fikk en sånn feeling i et intervju at ja, men hvis ikke jeg har rett følelse, så tør jeg faktisk å ta en hviledag eller ta en roligere uke. Mm. Og det tror jeg, den er nok, sitter nok langt inne for mange, men det virker som du gikk på den. Ja, du må, altså, trening er jo veldig enkelt, altså du bryter kroppen ned med trening, og så må du gi kroppen tid til å bygge seg opp igjen, sant? Hvis du ikke trener hardt nok, hvis du ikke bryter ned kroppen, så gidder ikke kroppen å bli bedre. Han har ikke noe, det er ikke noe vits for den å bli bedre hvis du ikke gir den litt juling. Men så må du også gi kroppen tid til å bygge seg sterkere. Ja men det er jo, jeg tenker, det er sånn, hvis du skal ha en muskel sterkere, så må den jo få vite at det er en grunn til at du må bli sterkere. Ja. Så det er noen rar, du kan ha sånn samtale med kroppen. Men jeg tenker for lytterne så er det jo,
Dette er jo, jeg mener at dette er interessant uansett hva du driver med da, fordi at det er forskjellige måter, altså hvis du er småbarnspappa eller småbarnsmor, eller du har en hva skal jeg si, en vanlig jobb, ja. Så er det forskjellige måter å være sliten på der også. Mm. Jeg kan ha en ganske tøff uke hvor det er altså intenst mye å gjøre, ja. Men jeg merker så stor forskjell på om jeg er sliten sånn, ja, du, ja vi skjønner hverandre, men ja. Det er, jeg mener at det er relevant om du er ikke toppidrettsutøver, og tør å kjenne etter da, ja, ja. Og hva slags type sliten er jeg nå? Ja. For det der å gå på, det der såkalt å bli utbrent, eller gå på en smell, altså, mm. det handler jo om å tørre å kjenne etter. Mm. Det handler om å tørre å faktisk å hvile. Ja. Det handler jo om å si at, vet du hva, nå må jeg faktisk legge meg klokka 10 om kvelden, i stedet for klokka 1 om kvelden, bare for mm. å i hvert fall gjøre et lite grep for å begynne å samle energi, og for å bygge opp et potensielt overskudd da. Ja, ja. Så jeg tenker at det... Vi Værmannsen har også noe å lære av toppidrettsutøvere der, sånn, fordi at mange kan jo kjenne at de er på den knivseggen, men med mm. andre parametre. Mm. Mm. Jeg vet ikke hvor mange småbarnsmødre og fedre jeg har snakket med som driver i business, eller har en jobb i kommunen, eller hva det nå enn er, ikke sant? Mm. Og så mm. føler de at den der, at de beveger seg over kanten, ja. Og begynner å miste. Altså, når du, er på, når du blir på minus, ja. Ja. Å, herlighet, det er noe dårlig. Det er en kjip følelse, ja. Hvertfall hvis du ikke ser i planen din at det er mulig å hente seg inn igjen. Dette her kommer til å vare lenge, mm. ja, ja. Og det er en vond følelse. Ja. Mm. Men du sa litt med det, nevnte litt med det små detaljer da. Mm. Det er jo noe du har vært, hatt veldig fokus på, og det er veldig mange toppidrettsutøvere som har det for seg, at det er de små detaljene som gjør forskjellen. Og jeg er forstått enig, men jeg tror også at det er veldig mange som har for mye fokus på de små detaljene, og så glemmer de de store byggesteinene som virkelig gjør en forskjell. Mm. Forklar. Nei, altså du kan være veldig god teknisk, for å ta et eksempel da. Men hvis du ikke trener nok, så spiller det ingen rolle. Sant? Du kan filme, og du kan være så mye på mølla du bare vil, og ha fokus på om armen er i den vinkelen, eller den vinkelen. Eller. Men hvis du ikke, hvis du glemmer litt hva som virkelig gjør deg god, kontinuitet i treninga, nok volum i treninga, at du sover godt, spiser godt, hvis du glemmer de store byggesteinene, så kan du fokusere så mye du bare vil på de små detaljene, men det munner ikke, ja. Mm. Og der tror jeg det er mange som går seg litt vill, at de tror at det er de små detaljene som gjør forskjell, men det gjør ikke noe forskjell hvis du ikke har mestret de store bolkene, på en måte. Bolkene, ja. Ja. Nei, jeg følger deg på det. Ja. Det handler vel om at jeg følte at du utfordret meg litt der, men jeg tror vi egentlig er enige. Vi er enige, ja. Fordi at jeg tenker at hvis du tenker som en forretningskvinne eller forretningsmann, så tenker jeg at i utgangspunktet så må du legge nok volum i det. Du må gjøre grovarbeidet. Mm. Du må gjøre... Så utgangspunktet er at basen er på plass. Ja. Og så er det... Når jeg snakker om detaljer, så er det ofte... Altså når jeg snakker om de små valgene, så tenker jeg at da er utgangspunktet bra, da er basen på plass. Og hvis du skal få ut skvisa ut det siste lille, så snakker vi detaljer. Ja. Så derfor synes jeg det har vært veldig ordentlig å prate med mange toppidrettsutøvere, fordi at de har mye, mye er på plass, mye mm. volym er på plass, mm. og så handler det om, litt sånn som med Martin, da, hvordan skal mm. vi få det, hvordan skal vi få ut det siste lille? Mm. Og det siste lille er jo forskjellen er kanskje større enn det mange tror da. Ja. At de, nå tror de at de er der potensialet er, og så tenker jeg at nei, vet du hva, hvis du er litt flinkere på disse små valgene, så faktisk så vil du over tid faktisk få ut ganske mye mer enn du trodde. Ja. Så det er nok mer der, jeg tror ikke vi er uenige, men jeg skjønner. Men det var der jeg gikk litt feil, jeg trodde litt feil i de årene jeg gikk på en smell, var at jeg trodde, liksom, skal jeg ha ost eller syltetøy på brødskiva? Ja. Og liksom, jeg hadde veldig fokus på de små detaljene da. Og så var det ikke det som... Det hadde jo egentlig ingenting å si. Altså, nei.
det som hadde noe å si var at jeg spiste godt nok og sov godt nok, og så jeg gikk meg liksom litt vill da på å ha fokus på de små detaljene, og så glemte jeg at du kan være veldig dyktig på det, men det hjelper ikke hvis jeg ikke spiser nok mat da, for eksempel. Ja, det er et godt eksempel da. Mm. Den kjøper jeg. Mm. Og jeg ser at det er en viss fare der, hvis man misforstår det, eller ja, som du sier da, man går seg vill der. Mm. Men i utgangspunktet må det være... det var et veldig godt bilde på det. I utgangspunktet må du få i deg nok mat, ja. Nok riktig mat til riktig tid type, og så kan du eventuelt begynne å tune hvis du får til det. Ja. Så det er et godt eksempel. Altså trening, må gjerne ha fokus på en liten detalj på det tekniske. Mm. Hvis du ikke får i nok volum, så er det der vi må jobbe, begynne liksom. Jeg ser den. Mm. Men jeg tenker også for en gründer, eller om du driver i business, så liksom, du kan ikke drive og flikke på en detalj i forhold til hvordan du approacher en kunde, eller hvordan du følger opp en kunde, eller hvordan du flikker på en presentasjon, hvis du ikke på en måte legger inn nok arbeid i utgangspunktet, eller du har en god forretningsplan. Ja. Så det er, jeg er helt med deg. Men ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg tror det er et viktig poeng da. I hvert fall hvis... For det du sier nå er at mange ødelegger nesten karrieren sin litt på det, hvis man ikke klarer å se det store bildet. Ja. Og det, noen ganger så kan det hjelpe å ha en utenfra som er litt forskjellig fra deg da, som tenker litt annerledes og som kan komme med innspill da, så at du ikke graver deg inn i de egne tanker, og så tror du at det er dette her som er viktig, og så det er fort gjort at man liksom det er en fordel jeg har hatt innimellom når jeg har sparret med idrettsfolk, er at jeg ikke har kunnet så mye om den spesifikke idretten, for eksempel. Om jeg har sparret med, om det er taekwondo eller judo eller langrenn har jeg faktisk hatt et lite forhold til, men fordi jeg gikk veldig aktivt langrenn selv til jeg var 15. Ja. Da jeg hjalp Tutta for eksempel da, i golf, så hadde jeg ikke noen forhold til golf. Nei. Og det tror jeg var i perioder veldig befriende for henne, for at jeg kom med innspill og tanker som bare sånn, ja, men det er vel ikke noe problem, sier jeg. Mm. For det er vel bare å gjøre sånn og sånn. Ja, ja. Og så var det godt for henne at han skjønner jo ikke bære av golf. Nei. Men det går faktisk an å tenke sånn. Ja. Og det å tenke på en annen måte gjorde at hun innimellom kanskje fikk et annet perspektiv på det, som igjen påvirket spillet, som kanskje var godt da. Mm. Men det er en god tanke. Det er noe som alle kan lære av, tenker jeg. At man får... det er mange flinke folk som sier det samme som deg der. Få en andre stemmer. Mm. Bli utfordret. Ja. Få sitt liv... Altså, se livet med et annet sett med øynene, et annet perspektiv. Det kan nok være veldig, veldig godt altså. Mm. Husker jeg hørte på en basketballspiller i går som sier at hvis du er den smarteste i rommet, så har du et problem. Ja, altså du kan ikke lære noe du allerede tror du kan, sant? Så det er jo på en måte om å være så ydmyk og innse at det er ikke alt vi skjønner og alt vi kan. Og hvis det kommer en utenfra som ikke har peiling på langrenn, så er det veldig lett for meg å bare slakte den personen, da, liksom, hei, du vet jo ikke hva du snakker om. Men, og det er veldig lett for meg da, som har drivet med langrenn i så mange år og kan så mye. Men det å være litt ydmyk og liksom innse at jeg kan mye om langrenn, men jeg kan alltid lære noe av andre, uansett om de kan om langrenn eller ikke, så er det alltid noe man kan ta med seg. Det er en fin holdning det, tenker jeg. Og så er det en utfordring i det også, fordi at når man er ydmyk og åpen, så kan man jo også få massivt med informasjon og massivt med input. Ja. Og det er da det er viktig å ha en Stadheim-type som legger planen-type. Ja. Og så kan man alltid korrigere og justere og få ny input og være åpen for hvordan man kan gjøre ting annerledes. Mm. Men det jeg opplever at noen toppidrettsutøvere gjør feil, er jo at de shopper meninger. Ja. Og de har så stort nettverk av, hva skal jeg si, meninger, at de søker det de liksom er
hva det convenient for meg å ta tak i nå? Ja, ja. Skal jeg snakke med en gammel klubbtrener som sier at jeg skal droppe den der hardøkta? Ja. Eller skal jeg snakke med landslagstreneren som sier at jeg skal gjøre den? Eller skal jeg snakke med en kompis? Eller skal jeg snakke med en bedre viter der ute? Mm. Så det er, du utfordrer deg selv med å ikke være veldig tro mot en, da. Men jeg tror... Der innbiller jeg meg, så får du korrigere meg, jeg håper å si, hvis du er uenig, men sånn som jeg ser på noen av de som virkelig har fått det til i toppidretten, så har de gjerne hatt en eller to de virkelig har stort på. Ja. Sånn som jeg ser på Kasper Ruud, som har faren sin der, han har vært der hele veien. Mm. Det ser du liksom på Åmot, hadde siden far, du snakker om en Stadheim, og så... Jeg tror det er viktig også, at man har liksom den ene eller de to som du virkelig kan stole på. Jeg tenker på Hjert, at du har den ene bautaen da, i din utvikling og den tror jeg mange savner i forretningslivet de savner den mentoren, de savner den der de kan lene seg til, de føler seg ofte veldig alene, i hvert fall topplederne type. Har du noen mentor? Jeg det er kult at du spør. Jeg savner det. Ja. Jeg har en forretningspartner som heter Jan, altså vi driver butikken sammen, så han er på mange måter en mentor. Han er en jeg i hvert fall kan spare med på veldig mange beslutninger i mitt lille univers. Ja. Og jeg har brukt noen såkalte coacher opp igjennom. Ja. Hadde en i England som jeg hadde liksom sånn videosamtale med relativt ofte, og så hadde jeg en dame her i Oslo som jeg sparer med ganske jevnlig. Men jeg er faktisk litt på utkikk etter det nå. Ja. Ikke nødvendigvis på businessen, men mer som sånn... jeg tenkte faktisk på det senest i går kveld, burde jeg finne meg en type coach eller sparringspartner? Jeg har en dame, skjønner du, som jeg har lyst til å ta kontakt med, som... Ja. Det jeg driver med overfor andre, det jeg har jo veldig trua på det, så, jeg er litt sånn, jeg bør finne meg, bør finne en nå. Jeg skulle ønske jeg kunne finne en som jeg kunne være helt åpen med, og som ikke er bare liksom stilt til spørsmålene, men også kunne komme med noen råd. Gjør sånn, Erik, eller spesielt på det med selvtillit. Jeg synes selvtillit er veldig sånn ferskvare. Ja. Selvfølelse legger jeg noe annet i, men selvtillit når det gjelder jobben min, den varierer. Altså, merket du det når du kom hjem fra den Sydpolen-ekspedisjonen, at du liksom måtte jobbe deg litt inn i den mentaltrenerrollen på nytt? At du liksom, eller kom det med en gang? Ja, det er... For da er det jo, du er jo to, hvor lenge er du på tur? Tre? Jeg var borte 3 måneder, var på ski nøyaktig 60 døgn. Ja. Ja, det er et veldig godt spørsmål. Jeg føler ikke at jeg er helt tilbake ennå. Nei. Har vært litt sånn urolig, litt dårlig søvn, og det var liksom så absurd opplevelse at den hverdagen, jeg tør nesten å dra det så langt og si at det var nesten litt sånn meningsløst å komme tilbake. Ja. Det var liksom, hvorfor det? For det var liksom voldsomt sånn satt liv i perspektiv. Ja. Det var sånn, du var helt alene på isen, ingen stimuli, ikke noen mailer, ikke noen telefon. Det var bare meg og isen. Følte jeg var på en sånn nesten sånn frosset annen planet. Ja. Jeg fikk et sånt bilde av at jeg har landet med et romskip. Ja, ja, ja. Og landet på en planet. Ja. Og gikk bare for å se, er det noe her? Ja. Men det var jo ikke noe der. Nei. Det var ikke noe liv, det var ikke noe mennesker. Det var bare is og snø. Ja. Så det var veldig sånn... Men merket du at tankene dine endret seg på turen? At du liksom... Ja. Hva var det opprinnelig? Jo, om jeg er vanskelig å komme tilbake. Ja, det er vanskelig å komme tilbake. Ja, og ja, tankene forandret seg egentlig ganske dramatisk mye. Ja. Første ukene så surret huet noe voldsomt. Fordi da var du usikker på om dette går, eller... Nei, tankene gikk veldig mye på fortid, faktisk. Ja. Selv om jeg ikke ønsket det, så gikk det, jeg tenkte fryktelig, nå er jeg veldig åpen med deg og lytteren her, kjenner jeg, men,
Men det forstår jeg. Det forstår sin prøve. Nei, altså, jeg tenkte veldig mye på ting jeg har feilet på i livet. Ja. Jeg tenkte på mye ting jeg skammet meg over, og ting jeg var flau over, og ting jeg liksom... Ting jeg... Jeg var kritisk til meg selv. Ja. Veldig. Men er det fordi du... Jeg merker jo det selv, at hvis jeg på en måte tar meg tid til å tenke, da, setter meg ned en stol, bestemmer at okay, nå skal jeg sitte her en time og ikke gjøre noen ting. Gjør du det? Jeg gjør det, ja. Og da, etter hvert, så kommer det på en måte, jeg kjenner på det selv, da kommer disse tankene som jeg på en måte har trykt ned i lang, lang tid. Da. Altså, livet går, og du får aldri tid til å tenke på det. Og jeg regner med at det ble litt det samme med deg at du... Ja, da blir det ikke nesten grøsninger her. For det første, at du faktisk gjør det. For det synes jeg er helt fantastisk. Ja. At du setter deg ned og tenker at nå skal jeg reflektere det er... Nei, men jeg har ikke noen mål annet enn at nå skal jeg bare sitte der. Og så skal jeg bare tenke. Og så skal jeg på en måte, jeg er helt åpen for hvilke tanker som kommer. Wow. Men da kommer det andre tanker enn det jeg tenker i hverdagen da. Og jeg ser for meg at det blir litt samme med deg Jeg tror du har helt rett. Ja. Jeg tror det er veldig, jeg får så mye, det er så mye brokk, støy, stimuli i hverdagen, at veldig mye det som poppet opp, nå ble det veldig klart for meg. Kloke Holund, nå ble det veldig klart for meg her. Det var det som skjedde. Ting jeg har skjøvet unna og ikke prosessert, heter det kanskje. Ting jeg var flau over, ting jeg skammet meg over, ting som har gått galt, altså, det ble bare sånn, jeg tenkte på det hele tiden. Ja. Det kunne være rehab, det kunne være piller, det kunne være en sånn lei sak som kom i VG med at VG påstod at jeg hadde giftet meg i feil uniform. Den har jeg for så vidt aldri tatt opp igjen, men det er en sak som jeg synes det var fryktelig vondt for meg. Ja. Ref det du sa om identitet, for veldig mye av min identitet var knyttet til forsvaret. Mm. Jeg var superstolt av den reisen jeg fikk til der. Jeg var superstolt av hva jeg har faktisk gjort for, hva skal vi si, avdelingen, og dra den helt til landet i forhold til utenlandsoperasjoner. Og så var det det som på en måte, det ble en helside, og den, det var vondt. Og den saken har trodelig flere sider enn den VG la fram, for å si det sånn. Ja. Og det følte jeg har vært urettferdig. Ja. Og jeg har fått mye pepper for det. Det tenkte jeg mye på. Jeg tenkte mye på skilsmisse. Mm. Jeg tenkte mye på barna og min rolle som pappa. Mm. Nei, det var dager der som var skikkelig vonde på isen, altså. Ja, ja. Jeg kunne bli nesten fortvilet over at jeg ikke klarte å tenke på noe annet. Ja. Derfor har du et veldig godt, nå ble det mye om meg her plutselig, men det endte med etter noen uker, at etter 2-3 uker så bare tenkte jeg, de får bare komme. Ja. Litt sånn som du også kanskje har erfart når du hadde den perioden med det litt vonde, at ja, men jeg lever jo, selv om det er vonde tanker. Mm. Så det går greit, liksom. Og så tenkte jeg at, kanskje det er godt for meg å bare kverne. Mm. Og kanskje det er en prosess jeg bare må gjennom. Ja. Og rundt halvveis så endret det seg. Da hadde jeg gått i 4-5 uker. Ja. Og da ble det at de tankene, det ble færre, det ble mindre av det. Og så klarte jeg å snu det litt med å stille meg spørsmål som jeg følte var ganske... De var positivt glade, da. Mm. Hva er jeg takknemlig for? Mm. Hva gleder jeg meg til nå? Mm. Hva er bra med å være i denne situasjonen? Mm. Hvordan kan jeg nyte dette? Mm. Hva kan jeg lære av det jeg eventuelt har feilet på? Så da ble det mer positivt, da. Ja. Og jeg var mer også til stede i turen. Ja. Og til slutt så begynte jeg, og den største transformasjonen var faktisk siste 10-14 dagene hvor jeg likte tilværelsen mye mer enn jeg egentlig gjorde hele veien. Ja. Dette liker jeg så godt. Jeg følte at dette er ganske god på. Ja. det blir det. Og så var det sånn at jeg grua meg til å komme fram nesten. Ja.
Det var en blanding selvfølgelig. Jeg gledet meg veldig til å komme fram, men også det var sånn, åh, dette her trives jeg så bra i at det, nå kan det godt vare litt lenger, tenkte jeg. Mm, mm. For jeg skjønte, jeg har dårlig selvtillit på mye, men så har jeg god selvtillit. Det varierer i forhold til rolle og situasjon selvfølgelig. Mm. Det som var godt med, for meg på den turen var at som type og altså personligheten min og det fysiske, altså kropp og sinn, passet til å gjøre det greiene der. Ja. Jeg skjønte, jeg kjente at det ikke var lett, mm. men samtidig så tenker jeg akkurat det greiene her, det er jeg egentlig ganske ordentlig på. Mm. Og så var det så synd at det er noe sær greier som ingen får noe glede av. men det var faktisk en ganske god følelse, at ja. Liksom dette her er det ikke så mange som gidder, eller dette her er det ikke så mange som klarer. Nei. Men det her passer meg liksom. Ja. Det var egentlig en sånn fin opplevelse. Ja. For jeg så på senest, faktisk så jeg på det i går, så mye på YouTube i går kveld. Da så jeg noen folk som har lagt ut noen sånne filmer fra Sydpol-ekspedisjonen, mm. og det var sånn der, this is so hard, og de kan dø, og du vet, amerikanere og britter, de drar på så fryktelig, og da kjente jeg meg ikke igjen. Nei. Nå tenkte jeg, det er vi nordmenn, vi er jo vant til veldig mye av dette her. Hvis du har gått ut på ski og du har frosset, så liksom, er det ikke så big deal. Altså, en dag isolert på vei til Sydpolen, er jo ikke noe annet enn det du gjør år etter år. Ja, eller det er jo en forskjell i og med at du er jo helt alene, du da. Og så er det den største forskjellen, kanskje at nå avbryter jeg deg, men den største forskjellen er at du lever i et miljø hele tiden, men å gå 3 mil på ski, eller 2-3 mil på ski hver dag, det er ikke noen big deal for en nordmann, og i hvert fall ikke for deg. Jeg tenkte faktisk på at hvis du hadde gått til Sydpolen, jeg vet ikke om du liker den type liv, det hele tatt, men du kunne ha gjort det vanvittig fort med den fysikken du har. Mm. Ja. Hadde det trigget deg å gjøre en sånn tur? Ja, det hadde det altså. Jeg tror vi er ganske like der, at vi er glad i friluftsliv begge to. Og jeg også, når jeg var yngre, så liksom jeg husker det var litt synd at alt var liksom erobret, kan du si da. Alle høyeste fjellene var besteget, og alle polene var besteget, og det har vært veldig spennende å ha levd for 50 eller 100 år siden, og liksom hadde jeg gjort det, så hadde det ikke vært noe tvil om hva jeg hadde drømt om. Ja. Så det er jeg håper du får oppleve det altså. Så jeg har jo vært inne på tanken, jeg er jo godt trent, så jeg er jo en som kan Du kan sette rekorder, ja. Ja. Du kan lett teste, selvfølgelig, den er jo faktisk utfordret litt, men over Grønland er jo en greie som mange som er veldig god form har. Jeg vet jo at Aukland og de prøvde seg, men de fikk vel mye dårlig vær. Ja, det gjorde det. Men det er jo en som heter Anders Eide, tror jeg, som har verdensrekorden på Sydpolen. Ja. Og det med din form altså, så kan jo du hvis men hvordan rute gikk han i forhold til deg? Han gikk ikke samme rute som meg. Han gikk en kortere rute, for det er jo, jeg lurer på om det er noe som heter Hercules Inlet som er på en måte den korteste men godkjent. For det å gå til Sydpolen er ikke å gå til Sydpolen. Du kan jo velge lange ruter og korte ruter, men jeg tror den liksom korteste godkjente, som selvfølgelig alle tar hvis de skal sette rekord da, det lurer jeg på om det er noe som heter Hercules, men det, jeg kan ikke så mye om det greiene der. Tror du det er? Men noen sånne polfarere som hører på vet helt sikkert det, men jeg lurer på om Anders Eide har verdensrekorden. Jeg husker jo ikke hvor lang tid han brukte, men det var fryktelig fort altså. Men der, han satt ski på pulken blant annet, sånn at han skulle skli lettere. Og det er en helt annen tur enn det jeg gjorde da, for jeg skulle klare det, og han skulle sette rekord. Og jeg gikk en uforholdsmessig mye lengre tur enn det jeg burde, eller kunne også gjort da, burde. men kanskje jeg var for lengre enn jeg burde også. Men jeg ville liksom gjøre en ordentlig tur når jeg først gjorde det, men det var ikke snakk om noen rekord. Nei. Jeg hadde jo ikke vært i nærheten heller. Men du kunne satt rekord, ja. Ja, det er absolutt noe jeg har vært inne på tanken på, men så må du ha tida da, til å sette av de månedene det tar da.
Ja, jeg tipper at det noe du i hvert fall kunne gjort når du legger opp, liksom. Mm, mm. At, liksom at du da beholder en god form ja, og ja. Sier at det et prosjekt jeg gjør om et år, eller... Ja. For det sånn world record Sydpolen, det synes jeg Ja, nei... Det en tur som ikke har gjort, skjønner du? Ja. Som jeg mener som jeg mener helt rå. Du sier, altså Mount Everest er klatret, og ja, ja. Sydpolen er det gått til, og det som du sier, det er jo 100 år siden disse tingene ble erobret. Mm. Og så har jo Børge vært først ut med noe, Erling Kagge var jo først til å gå solo til Sydpolen. Man lager jo litt sånn, nå var det en kvinne med mørk, hva heter det? Nora, nei. Paula Preet heter hun, en sånn, hun er farget. Første fargede til Sydpolen. Ja. Og da blir det jo litt sånn sprøtt, tenker jeg da. Ja, den sånn, sliter jeg med, tror jeg. Men... Litt sånn, du kan jo alltid slage noe første til Sydpolen med en finger i øret, liksom. Ja, altså, ja, det blir litt ja. Sånn, eller med en vått. Det gjorde for så vidt Sahl Pedersen, Cato Sahl Pedersen. Han var den første disabled, tror jeg. Ok. Så det blir litt sånn corny. Men i min verden er det en tur som jeg synes er litt kul, da, som ikke er gjort. Mm. Og det er unsupported, unassisted over hele Nordpolplateauet. Jeg tror Rune og Torri, to marinejegere, de var de første som gikk over hele ja. Unsupported Unassisted. Ja. Og så tok Mike Horn og Børge nå over hele type på vinterstid. Ja. Men solo ja. Over hele er det ingen ja. Som har gjort. Og nei. Den synes, den tenker jeg, den første, for jeg ja. Husker Børge var den første som gikk solo til Nordpolen. Mm. Men å gå over hele, det er det ingen som har gjort da. Nei. Men da kreves det litt erfaring og kunnskap. Ja, for Nordpolen er et helt annet borgere. Nordpolen er noe helt annet. Det er liksom en annen... Mye verre. Ja. Og det, jeg er vant med å gå i nyoppkjørte spor og trikkskinner, så det... Jo, men hvis du trigges, ja, så har du jo i hvert fall det fysiske i boks. Og hvis du har drevet med friluftsliv, så er det jo... Det skal ikke mer enn et år eller to til, så er du der. Men hva var det du spurte om som gjorde at vi kom oss til Sydpolen? Du snakket om... Jeg glemte. Tank. Du spurte om tankene endret seg, men hvor var det vi gjorde at vi begynte å snakke om Sydpolen? Ja, det husker lytteren. Men det er et tema, jeg må snakke litt med deg. Og det er, kan jeg få lov til å si... du sendte... Da vi hadde litt sånn meldinger frem og tilbake på Instagram, så... Hvordan var det? Så sendte vi hverandre noen meldinger, og så liksom, hei og hopp, liv er topp, håper du har det bra. Så jeg lurer på om du ble verdensmester, og så ble det en liten greie med deg, fordi du pekte opp til himmelen med en finger. Husker du det? Ja. Og så... du husker det kjempegodt. Og så sendte du meg et bilde av en bok. Ja. I ettertid av det. Mhm. Og den prøvde jeg å finne her forleden, for jeg visste jeg skulle prate med deg. For jeg, den kjente jeg igjen. Ja. Om jeg ikke hadde lest hele boka, så hadde jeg i hvert fall bladd i den og hentet. Men det var, kan ikke du fortelle om det? Jo, det er en bok som heter The Daily Stoic. Ja. Som er en bok bestående av 365, sånne, ja, 365 sider. Hvor det er en som heter Ryan Holiday, da, som på en måte har... altså stoisismen er jo en filosofi som er 2000 år gammel og så han på en måte modifiserte litt og oversatte til dagens språk da. Så det er en sånn i perioder så leser jeg en side hver dag da. Med liksom stoik filosofi og det føler jeg får meg til å tenke litt mer. Det er en filosofi jeg er veldig fascinert over, og som jeg prøver å bruke litt i min hverdag. Så det er jo, men... Når var det du kom over dette her, da? Det er 4-5 år siden. Så jeg skulle ønske at jeg satt med den kunnskapen de årene jeg var langt nede, men... Er det mulig for deg, top of your mind nå, hva er det det handler om?
De som ikke kjent med det en veldig, det en veldig praktisk filosofi som handler om at altså grunnprinsippet jo at du må skille mellom det du kan kontrollere og det du ikke kan kontrollere. Og så må du være klokkeklar på hva jeg får gjort noe med. Og så ha fokus på det og ikke la seg distrahere av ytre støy som vi leser om i nettaviser og sosiale medier, og vi blir jo veldig forstyrret gjennom en dag og irriterer oss over ting som vi ikke får gjort noe med. Og det er noe jeg prøver å være bevisst på, at jeg prøver å stenge litt ute den støyen og ha fokus på ja, å leve et liv da, og gjøre ting som jeg har kontroll over. Så det er liksom grunntanken. Men når du leser da en side hver dag, så blir det noe du kan applisere inn i hverdagen, for jeg føler at det er så lett å bli fascinert og tro på noe. Det kan være en quote på Instagram liksom, så kan du tenke at det der var det noe i, eller det der var morsomt, eller det der var bra. Ja. Eller man kan lese en bok, eller, men det virker som du da har klart å ta noe du har sansen for å faktisk bruke det. Ja, det er jo lettere sagt enn gjort, og det er jo det som er vanskelig med alt du lærer, er at det er så lett å lære, men det er veldig vanskelig å implementere det i hverdagen. Og det er en stor utfordring for meg også, men å liksom lese en side hver dag, det er overkommelig, og det jeg prøver liksom altså ikke bare lære om det, men prøve å leve litt, prøve å få det inn i mitt liv da. Har du noen eksempler på hvordan du klarer det? Ja, altså jeg er jo fri som fuglen, eller nå har jeg fått barn da, så nå har jeg litt mer forpliktelser, men som toppidrettsutøver, så altså om jeg trener 8 om morgenen eller 8 om kvelden, eller det spiller jo ingen rolle. Jeg har hele dagen på meg, så det handler jo om å på en måte lage gode dager, da, som det har blitt veldig populært å si. Og så er det å på en måte ha fokus på det jeg får gjort noe med, og en annen ting er å sette ting i perspektiv. Det føler jeg har gjort meg mye i hverdagen, at hvis jeg går, ta OL nå da, så blir jeg nummer 4 på 2 av distansene. Og der og da så er det sånn, det var ikke det jeg kom hit for å gjøre, liksom. Jeg skulle gå OL for å kjempe om pallen. Og, så der og da så er det liksom, det er jo kjipt å bli nummer 4. Men det å på en måte zoome litt ut, og se på det, ok, jeg kom meg til OL, det er ikke så mange som gjør det. Jeg kan leve av å gå på ski. Det er det ikke mange som kan gjøre. Det er mange som har lyst til det, men det er ikke alle som har den muligheten. Jeg bor i Norge, og liksom, jeg har en familie, og hvis du på en måte zoomer ut, så blir de problemene du har i hverdagen veldig små. Så det var en metode du brukte ganske kjapt etter at du innså at du ble nummer 4? Altså går det med sekunder, går det minutter, eller går det dager, timer? Nei, samme dag så går jeg er irritert. Ja. Det er liksom, føler jeg meg nedfor, så prøver jeg ikke å liksom ignorere det og gå videre. Jeg må opp, men det hjelper meg med å endre perspektiv og liksom komme meg videre. Men er det en vanskelig utfordring i det at du tenker at hvis du setter det i perspektiv, så får, ja. Altså, hvis du drar det ut da, som du sier, zoomer ut, og så setter du i perspektiv, så er det ikke så farlig å bli nummer 4. Men er det da, blir det da en, kan det være, altså, blir du en dårligere toppidrettsutøver, for du blir mindre sulten, skjønner du hva jeg mener? Ja. Altså, du klarer den kombinasjonen at du er sulten, men du takler nedlagene på en annen måte da, men sulten er like stor, eller? Ja, det er jo
For hvis du setter det for mye perspektiv, så blir det liksom alt. Ja, da er det ingenting som betyr noen ting som helst. Nei, sant? Men jeg føler at jeg presterer bedre hvis jeg har litt lave skuldre og kan slappe av og liksom og spesielt inn mot et mesterskap, så er det mye alvor, det er mye spenning, det er mye nervøsitet. Og det er jo på en måte for meg å gjøre det mindre enn det er, da. Det er viktig for meg, men å sette perspektiv og liksom tenke at det er bare skirenn. Det er ganske mye andre ting som er viktigere her i livet. Det gjør at jeg blir mindre nervøs, mer avslappet, mer leken, mer, jeg kommer mer i riktig modus, da. Så det er ikke da at det ikke betyr det mindre, men jeg er på en måte, det er en metode som gjør at jeg presterer bedre. Du klarer jo da det fantastiske at du både kan ha fokus på prestasjon, men samtidig, altså, du bruker det for å få en bedre prestasjon, men samtidig så blir det også mer meningsfylt. Ja, fordi altså, vi blir jo nervøse og redde for ting, redde for å feile over ting som betyr noe, sant? Ja, det er viktig nok for deg. Så. Det er viktig nok for deg, og det er det jo. Men hvis du på en måte klarer å tenke at det er viktig, men det er ikke så viktig, altså jorda, verden går ikke under hvis jeg mislykkes, så demper du den nervositeten da. Ja. Så du bruker det i forkant, så bruker du det aktivt for å komme inn i riktig modus. Ja, ja. At du bruker rett og slett perspektivelementet for å roe egget, fordi du vet at du går bedre på ski hvis du utgangspunktet har en større ro enn sindighet i deg når du begynner på. Fordi at hvis du er anspent og på hugget og nervøs, så bruker du mer energi. Du går teknisk kanskje dårligere. Ja. Du sliter ut. Ja. Hvis du er i bobla, så fall for min del, hvis du er i bobla for lenge og tenker og liksom så merker jeg at hvilepulsen går opp, jeg går litt med sånn høye skuldre i ukene forveien, og så jeg føler at jeg blir sliten av det. Ja, det er interessant det der, altså, fordi han forrige podcasten, en som heter Nima, han ønsker å bli astronaut, og han snakker om the overview effect, som egentlig på mange måter er mye av det samme som du snakker om, at å sette, hva skal vi si, hvis du er astronaut, så sier han at når du ser jorden fra utsiden, så får du et helt annet perspektiv på livet. Alt, at du kan få som astronaut få du glemmer religion, og du får et annet syn på hudfarge, og du ser på dette som en skjør planet, og det får en innvirkning på hvordan du ønsker å leve livet etterpå, rett og slett da. Så en ting er hvordan man lever livet, noe annet er hvordan du på en måte forbereder deg inn mot en konkurranse. I hverdagen for lytteren så tenker jeg jo at det er en fin greie å gjøre, fordi at vi gruer oss jo til veldig mye. Vi gruer oss egentlig uforholdsmessig mye, tror jeg. Altså, det har ikke noe hensikt å grue seg. Det er ikke hensiktsmessig å være usikker, eller hensiktsmessig å kjenne på den uroen eller angsten. Det hjelper i hvert fall veldig lite. Ja, altså den uroen og angsten er ofte verre enn selve hendelsen. Ikke sant? Så på en måte det du gruer deg til er egentlig ikke så ille som den fantasien du har i hodet før hendelsen. Ja. Og den synes jeg er veldig, når du sier det, så tenker jeg at nå har vi uroligheter nede i Europa. Og da, når du sa det du sa nå, så tenkte jeg på bestemor. Fordi bestemor fortalte meg at ja, krigen var fæl den, men når jeg var i det, så synes jeg ikke det var så ille som jeg kanskje hadde trodd hvis noen hadde malt det bildet i forkant. Og i ettertid så synes jeg det var fælt, fordi faren hennes var satt i en celle på Fredriksten festning og så videre. Min oldefar da. Men det er noe med å være i det. Ja. Kontra å stå på utsiden. Det er to forskjellige ting, altså. Mm, mm. Det er nesten sånn at jeg snakket med en
brigadér här för ett par uker sedan och han sa att nu är jag glad jag är ansatt i försvaret, sa han. Ja. Jag skönte vad han mente. Mm. Och visst det blir värre så är det nästan bättre att vara i puddingen än att vara civil på utsidan. De jag syns alltså nu drar vi det långt här då, men de civila i Ukraina, de lider ju mest, tänker jag. Mm. Han som har kalasjnikoven i händerna. Mm. Han har det på något sätt hack bättre för han är i det. Ja. Nu bara nu är det mer att folk blir provocerade av det, men jag tror lite på det att det är bättre att stå i det och då ref det du säger då. Mm. Det att grua sig eller att lage det större än det är i förkant, det är ju inte så bra. Då kommer den stoicismen fram. Ja. Som Marcus Aurelius. Det är många gode, det är många gode tänkare där som gör att nu blir jag väldigt, nu är det 10,000 tankar i huvudet, för jag är väldigt fascinerad av detta här då. Ja. Det du snackar om nu. Ja. För det du en ting är på något sätt meningen och hur du lever livet som du säger. Men så klarar du att faktiskt bruka ett verktyg för att prestationen blir högre. Det blir ju där har många och mycket att lära. Jag bara tänker på hon som ska hålla det viktiga föredrag eller viktiga presentationen eller det viktiga salgsmötet. Mm. Hur många timmar brukar vi inte förkant och grua oss och känna på obehag? Ja. Och så säger du att nej men var lite stoisk i det. Så vill du tackla det bättre. Den planeten här är flera miljarder år gammal. Du lever här någon 10 år. Ja. Du är en av 7 miljarder människor. Vi är så små i det stora bilden. Ja. Det är ingen som husker vem Erik Bertrand Larsen eller Hans Christer Holen är om 100 år. Jag tror kanske någon husker vem du är. Men det... Nej, men vi blir ju fort glömt alltså, vi gör det. Så, jag skjønner poängen ditt. Och det är gott att tänka sån inemellan. Ja, det är det. Alltså, det är nästan så att egoet kan bli lite borta. Mm. Du är en av många. Mm. Du är här försvinnande kort tid. Mm. Du får inte gjort så väldigt mycket med mycket, men vad är det du får gjort något med typen? Mm. Mm. Det du säger där är sån de som klarar att leva den fullt ut då. Mm. De vill ju känna på mer harmoni, tänker jag. Ja. Och så är det ju inte så att det liksom, du liksom ska ta liv av alla känslor och pröva liksom lite av problemet med stoicismen då, om jag ska vara lite sån kritisk till den är att den är ju väldigt sån setting perspektiv. Du ska inte känna sinne, du ska inte känna ordentlig glädje, du ska liksom det är ju liksom det kan virka som att man ska vara liksom flat då. Och det är ju hvis du ikke klarer å kjenne på ordentlig glede ved å gå god skirenn, så er det jo ikke noe vits å gjøre det. Og så er det jo, jeg synes det fungerer veldig bra før skirenn, å være litt stoik. Mm. Men når jeg går skirenn, så vil jeg gjerne koble på følelsene. Fordi det er det som gjør at du kan ta til siste, de ekstra kreftene og ta ut maks, er å prøve å koble på følelsene. Så når jeg går skirenn så ønsker jeg ikke å på en måte da ønsker jeg å da er du ikke stoisk nei, er ikke det altså nei, jeg skjønner hva du mener. Da blir du for snill altså ja. Hva er det du gjør, kan jeg spørre om det blir litt sånn mentaltreningsteknisk men hvordan tenker du i et løp? Det var veldig generelt spørsmål. Det er veldig forskjell fra løp til løp altså ja. Men hvis jeg tar femla i C-felt så går jeg alene store del av løpet og etter hvert så går det inn på meg at og da du ble verdensmester ja, at det her kan gå at jeg kan faktisk vinne og det var en lag hvor liksom alt klaffet og jeg gikk litt over evne på det rennet, og det tror jeg var fordi at jeg startet å tenke tilbake alle intervallene jeg har hatt, alle treninger som ligger bak. Jeg startet å tenke på fatteren som har kjørt meg til og fra trening i mange år, og det som var nesten så jeg fikk liksom frysninger på ryggen av å tenke på det. Oi. Og de følelsene gjorde at jeg jeg klarte å gå litt over evne den dagen der
Og hvis du ikke, hvis jeg, jeg tror ikke at, hadde jeg ikke klart å koble på det, så tror jeg ikke at jeg hadde blitt verdensmester den dagen. Det var litt sånn vakkert. Ja. Og så er det jo noen ganger at jeg har litt sånn at det er noen jeg virkelig vil slå, da. At det er litt sånn ikke hat, men det er litt sånn jeg prøver å lage meg litt fiender i konkurrentene. Og det er jo liksom å på en måte kjenne på en litt sånn følelse. Jeg skal faen meg ta den, liksom. Ja, ja. Mm. Det, så du var liksom forbannet på noen av det? Ja, ja. Det jo kan gi deg mye... Ja, men det, det, ja, sånt, det, det gir deg mye energi, altså. Mm. Det, det er vel... Det slår meg vel at det var vel ikke noe negativt at Petter Northug hadde et visst syn på noen svensker, liksom. Nei, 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 nei. Så det er... men du må koble på noen følelser. Det tror jeg. For å kompensere for de vanvittige smertene du kjenner etter 3-4 mil. Fordi når man går skirenn, eller når man presser seg, så er det, selv jeg som har gjort dette her i hele mitt liv, vet at når jeg blir sliten nok, så kommer de samme tankene tilbake. Hvorfor gjør du dette her? Og, hvorfor må du presse deg så hardt? Hvorfor, det her betyr jo ingenting. Ta, så det kommer sånne svake tanker som vil at du skal senke farten. Og da må jeg på en måte kontre de tankene. Enten gjøre litt narr av dem, at det er liksom sånn, å ja, nå kommer du igjen da, ok. Ja, der skal jeg så for ikke høre på. Og liksom nesten kontre dem og gasse på enda mer. Eller så må jeg, liksom, må jeg tenke på noen gode minner, eller så at ikke de tankene tar overhånd. Da. Har du bestemt deg på forhånd hvilke tanker du kan bytte med, eller jobber du da aktivt, sånn som du snakker nå, mens du går? Det er mye selvsnakk, altså. Ja, så det er, du har den jæveren og engeren prater aktivt med hverandre. Ja, ja. Så jeg må jo på en måte minne meg selv på hvorfor jeg gjør dette her. Og de argumentene må være bedre enn de argumentene den stemmen kommer med. Da. Hva er det du kan si hvis du skal svare på nettopp denne? Hvorfor gjør du dette her? Hva er det du kan komme opp med da, for eksempel? Det er jo at jeg har lagt veldig mye av livet mitt i å bli best på ski. Og hvis jeg på en måte skal gi etter for de tankene og følelsene i rennøyeblikket, så får jeg på en måte ikke betalt for jobben da, jeg har lagt ned. Men flasher du da tilbake og ser bilder av alle øktene dine? Ja, jeg gjør det altså. Mm. Så det er jo alltid noen økter som sitter i minnet, som enten har vært veldig bra, eller veldig tunge, eller at det har vært, jeg har gått en langtur på ski, og kom hjem klokken 10:30 på kvelden, og det har, liksom, det har vært en tung dag, da. Så jeg må liksom komme med underveis med gode argumenter for hvorfor jeg gjør dette her. Og så er det det at det er... Jeg gjør det jo for meg selv, men det er ganske mange som har hjulpet meg på veien, da. Så det å på en måte gå for andre, jeg går ikke kun for meg selv, men jeg går for familien min, jeg går for fatteren som har hjulpet meg, og mutteren som har hjulpet meg i mange år. Jeg går for landet, jeg går for Norge. Det jo kan på en måte kan hjelpe da, i de når jeg starter å bli sliten i skiren. Interessant altså. Det der er superinteressant. Jeg er bare sånn, hvor der er du i en situasjon hvor du merker forskjell. Ja. Ikke sant? Altså, en som lytter på dette her nå, som ikke driver toppidrett, mener jeg kan kjenne seg igjen at vi har denne type diskusjon egentlig gjennom hele dagen. Mm. Så skal jeg spise sunt, eller skal jeg være til stede med barnet mitt, skal jeg være til stede med vennen min, skal jeg ta det initiativ på jobben, skal jeg gidde å gjøre det, skal jeg ikke gjøre det, skal jeg gjøre sånn, eller skal jeg gjøre sånn, skal jeg ta den treningsøkta, eller skal jeg se på TV? Og det er jo litt mye av det er jo mye av det samme som går igjen da, med at du ser at da går du faktisk fortere.
Mens i hverdagen så det ikke så lett å se tilbake til at vi ser ikke konsekvensen nødvendigvis da. Nei, nei. Men forskjellen var å bli verdensmester, eller kanskje bli nummer fire, fordi du klarte å tenke rett som gjorde at du faktisk mobiliserte noen krefter. Mm. Det er kult altså. Ja, ja. Og da mener jeg mentaltrening i veldig stor grad handler nettopp om, det du snakker om nå er mentaltrening i min verden da, for det er en bevissthet i forhold til hva du tenker. Ja. Du er vel fullstendig klar over du, at det du faktisk tenker, de setningene, de minnene, de bildene, de følelsene du tenker, henter fram, det påvirker faktisk, det påvirker atferden din, da. Det påvirker deg som skiløper. Ja. I hverdagen, og ikke minst i konkurranse, men det er kanskje i konkurranse blir mest sånn åpenbart da. Ja, det er jo ofte når man er sliten eller sulten, eller at de tankene kommer da. Ja. Så... Tror du folk skjønner hvor vondt det er å være skiløper? Ja, noen gjør nok det, ja. Men det er jo en hverdag som består av mye ukomfort. Være ukomfortabel. Fordi det er jo den treningen som kreves for å bli en god skiløper, er ukomfortabel. Det er ikke å gå en 5-timers langtur, siste timen er ikke veldig komfortabel, altså. Eller å ha to intervaller i uka, år ut og år inn, det, du kjenner jo på den ukomforten hele tiden. Men du må nok ha trent litt for å kanskje vite hva vi snakker om. Ja. Det er ukomfortabelt, men du kjenner, du har jo holdt på i mange år, du føler jo åpenbart at det ukomfortable gir da også grobunnen for å kjenne, altså ubehaget gir grobunnen for å kjenne velbehaget. Du holder jo på fordi du kjenner at den vekslingen mellom ubehag og velbehag er, det er verdt det, totalen er verdt det, type. Ja, ja, altså... Hadde jeg ikke trent noen ting og bare gått skiren og vunnet skiren, så hadde jeg ikke... Jeg tror ikke jeg hadde vært så glad, det hadde vært for enkelt, på en måte. Ja. Så det er jo det at det ligger jo mye tøft arbeid bak det resultatet. Og det har vært ganske mange tunge perioder i livet, som jeg kan sammenligne med. Så når jeg da blir verdensmester, så er det jo en ekstrem lykke, fordi jeg har kjent på det motsatte. Det er nok kanskje fordel med å ha gått på en smell eller to, er jo at du vet hvordan det er å være deprimert, eller å ha det kjipt, og da setter du også mer pris på de øyeblikkene hvor ting er bra. Da. Hvor er du i livet nå? De gode øyeblikkene er jo de årene hvor jeg har prestert, og så de tunge tidene er jo den perioden du snakket om i sted. Men nå er du på et bra sted, eller? Nå er jeg på et bra sted. Det er bra. Ja. Jeg unner deg det, merker jeg. Det jeg tror jeg ikke forstår, det er den vanvittige formen du er i, og hvor godt det må være. Jeg sa det til Skinstad, jeg har en gang gått et skirenn, men jeg følte jeg ikke klarte å gå fort nok. Jeg ble ikke sliten. Ja. Men det jeg ikke tror jeg skjønner i forhold til det å være så ekstra, altså du er jo i verdensklassform. En ting er hva det liksom koster opp gjennom mange år, det tror jeg skjønner litt av, men det jeg ikke skjønner bare av, det er den der enorme følelsen det må være å gå og være verdens raskeste. Altså den der følelsen du må ha i et løp hvor du skjønner at det går veien, og da ikke minst å lykkes da, den følelsen du har etterpå der sånn, den er det jo veldig, veldig få forunt. Jeg tenker sånn nasjonalsang, klarte, bare på hotellrommet hvor du får den der timen for deg selv etter løpet, før du skal til seremoni, det å stå i dusjen, kjenne at du har lykkes, du sier at du flasher tilbake i løp, men det må være en, altså det kan du kanskje prøve å dele litt da nå da, men liksom hvordan det skjønner jeg nok ikke sant, den der enorme. Jeg tror det er en sånn ekstrem glede som det
det er vanskelig for vanlige folk å kjenne på altså, i hverdagen. Og, men jeg vil tro at du kjente litt på den følelsen når du nådde målet, altså når du nådde Sydpolen da. Så tror jeg du kjente på mye av det samme som, som det vi kjenner på når vi, når vi vinner VM-guld og Ja, det kan, det kan hende at det kan sammenlignes litt i forhold til guttedrømmen, mange år med forberedelser, og, og at man står i noe som... Den, den beste tida etter tiden er jo når du kommer på hotellrommet, alene, går i dusjen, og liksom bare, når du for deg selv da, og liksom tenker at, yes, det, det gikk liksom. Det er en følelse som er... som er så sterk at du blir nesten litt sånn avhengighetsskap nå, på en måte. Du, i så fall, jeg lever jo på den følelsen veldig lenge, og det er jo en følelse jeg kan trekke fram når som helst. Så hvis jeg, hvis jeg har en kjip dag, så er det jo det noe jeg kan trekke fram, og som, som gir meg veldig mye energi da, senere i livet. Jeg vil ha den følelsen igjen. Ja, jeg vil ha den følelsen igjen, og, men jeg kan også bruke den til å, hvis jeg på en måte har gravd meg inn et tankemønster som jeg ikke kom meg ut av, så kan jeg på en måte, da kan jeg i så fall starte å mimre på det renna. Og så, jeg merker jo når jeg snakker om det nå, at jeg liksom, jeg føler at det gir meg litt frysninger på ryggen av å snakke på det, og, og på en måte, og hvis du da i utgangspunktet var litt lei eller ikke hadde lyst til å trene i dag, så kan du hente fram den for å kontre følelsen for å ta den økta likevel. Ja. Jeg skjønner hva du mener. Og så kan jeg skjønner prinsippet i hvert fall. Ja, ja, ja. Og så kan jo den dagen du, jeg føler meg lei, så, så kan jeg tenke på hvor kjipt det er å bli, det er å bli nummer fire. Det er jo altså, å bruke det som motivasjon da, om at ok, livet mitt handler jo om å bli best på ski, og det er når jeg først skal gjøre den jobben her, så kan jeg liksom godt gjøre den ordentlig. Ja. Ja, det husker jeg, han bryteren, han vet du hvem, det gjør du jo selvfølgelig, ja, han Stig André Berge. Mm. Han har jo hatt utallige døgn på i mange sånne, han fleipet mye med sånne stanland, Kakastan og Kyrgyzstan, altså han sa det, alle disse stanlandene er det jo utallige samlinger og konkurranser i. Og så, når, og så sa han det gjentatte ganger opp gjennom karrieren, at når du først, for han savnet barna, ja, nå på slutten, men han savnet kjæresten, savnet det å være hjemme, men så, det hjelper jo ikke å savne. Nei. Det hjelper jo ikke for de som er hjemme en gang at jeg savner. Så jeg først gjør den jobben, så skal jeg gjøre den skikkelig. Ja. Så han klarte å kontre det med at da så det var en veldig sånn fin greie. Mm. At når du først, og det tenkte jeg også på, for jeg hadde dårlig samvittighet på min tur i forhold til barna. Men det hjelper jo ikke å ha dårlig samvittighet når jeg først hadde tatt valget. Nei. Det var mulig det var et feil valg, det får man ta en vurdering på ettertid. Men når du først gjør det, så da må man stå i det på best mulig måte og være bli til tross for, tenker jeg da. Ja. Og det kan det funke, det altså. Mm. Når du sa det der med at det kunne kanskje sammenlignes med Sydpolen, så slo det meg at det er kanskje noe jeg har litt sånn, både vært litt negativt for meg, og litt positivt, er at det var så, det å ha et mål, gjorde at jeg lettere strukturerte hverdagen min. Jeg måtte trene, jeg måtte gå de timene med dekk, jeg måtte på en måte legge på meg sånn og sånn, jeg måtte spise sunt, og jeg måtte på en måte være flink til å planlegge dagen i forhold til sånn og sånn og sånn og sånn. Det å ha det målet tvang meg til å ha en struktur. Og det merker jeg nå, når jeg har sluppet opp, når jeg kommer tilbake nå, så merker jeg at jeg har lyst på den følelsen igjen. Ja. Ja, du fikk meg til å tenke nå, for jeg lurer på om jeg burde hatt et prosjekt. En ting er å strukturere hverdagen på, for det er så lett å slippe unna hvis du liksom ikke har noe, ja, altså jeg vet, noe jeg du fighter vet, for, liksom. Jeg vet jo ikke hvordan jeg skal leve livet når jeg er ferdig med skikarrieren, for det er jo hele tiden, hele mitt liv handler jo om å trene mot et mål. Ja. Og liksom, så jeg har liksom en rød tråd i alt jeg gjør.
Så jeg vet ikke hvordan jeg skal leve livet når jeg ferdig med langrennskarrieren, fordi jeg har ikke det, de klare målene lenger. Nei, men det finner du, tenker jeg. Ja. Men jeg tror det er viktig. Det kommer litt an på personligheten, selvfølgelig, men det er sånn som du, det lille du sier nå, så tror jeg det er viktig at du finner deg noe annet du kan føle er kult å strekke seg etter, da. Det er nok noen som gjør den gigatabben at de har hatt mål og mening med idretten. Ja. Det kan være i forsvaret også. Det er mange som har hatt 10-15-20 år i forsvaret, og synes det har vært måldrevet og givende og meningsfullt, og så går de ut av det, og så finner de en annen arena, så blir de grå mus. Ja. Mister identiteten, og så er det ikke like måldrevet, og så går de på en liten smell. Men når du gikk til Sydpolen, synes du det var deilig å på en måte, altså, du hadde ikke noe valg på hva du skulle gjøre den dagen. Altså, det var bare en ting du kunne gjøre, og det var å stå på morgenen, gå disse kilometerne, sette opp teltet, lage mat, sove, og så synes du det var deilig å ikke ha noe valg, på en måte. Ja. Og det erkjente jeg noen år etter at jeg slutta i forsvaret. Selv om jeg var litt inn og ut av forsvaret i mange år, så merket jeg at min personlighet trives med at det blir satt en ramme. Ja. Selv om jeg kunne synes at det var fortvilende vondt å stå opp når vekkerklokka ringte, og vi skulle re opp senga og vaske rommet og spise frokost, type, så synes jeg stort sett på slutten av dagen at det var helt fantastisk. Ja. Og det samme fikk jeg på Sydpolen. Jeg hadde ikke noe valg. Nei. Så det var aldri sånn at jeg lurte på om jeg skulle gi meg. Det var aldri sånn at jeg lurte på om jeg skulle gi Benge og stå opp på morgenen. Jeg måtte. Selv om jeg syntes det til tider var så vondt at jeg nesten hadde lyst til å grine, liksom. Ja. Så måtte jeg bare gjøre det. Ja. Og det passer meg, da. At jeg... Sånn sett så har jeg vurdert mange ganger om jeg var egentlig feil om å slutte i forsvaret. Fordi det å få noen tydelige rammer og at... planen nesten blir satt for deg. Selv om det er en frihet der, selvfølgelig, for da, ja. Det er det for en toppidrettsutøver også, men det passer nok meg, ja, å ha det presset på en måte, da. Ja. Og så får man heller takle det presset bra. Ja. Og det er jo, når jeg nå ser på videodagboka mi fra Sydpolen, for jeg filmet meg selv noen minutter morgen og kveld, så ser jeg at det var jo, nå har jeg jo glemt det, men det var jo mange vonde morgener. Og jeg syntes litt synd på meg selv, ja, det gjorde jeg kanskje ikke, men jeg syntes det var krevende. Ja. Jeg kunne ikke synes synd på meg selv, det var en avtale jeg gjorde med meg, for det var helt frivillig. Men at jeg syntes det var krevende, ja. Og at jeg kunne være litt sånn, nesten litt sånn gråtkvalt, og nesten litt sånn, jeg grua meg mest. Det tyngste mentalt for meg, det var faktisk å ta på meg at jeg pakket alt utstyr inn i teltet, tok på meg litt den stive skalljakka, tok på meg selen, og det å åpne glidelåsen og gå ut av teltet. Ja. Fra det varme, relativt varme, trygge, behagelige, og åpne den, og gå ut i kulla og vinden. Den overgangen der, det var kanskje det mentalt mest krevende for meg. Ja. Men det var, som du sier da, det var ikke noe valg. Nei. Og det var et tydelig mål. Og jeg tror hvermannsen har det i seg. Altså selvdisciplin er jo på en måte, vi vet vi mennesker hva vi bør gjøre for å få det bedre i livet, for å få mer livskvalitet. Vi stort sett vet folk hva de kan gjøre for å få det bedre eller prestere bedre. Utfordringen er å gjøre det. Og det å sette seg i en sånn situasjon som jeg har satt meg i der, da tvanger jeg meg selv til å gjøre det. Du må gjennomføre mye av de såkalt riktige valgene. Det er det jeg egentlig snakker om. Jeg snakker om valg og detaljer som vi var litt inne på tidligere. Ja. Men jeg må bare gjøre det. Og det er sånn som, den friheten vi har da, den friheten jeg har i hverdagen i dag, gjør at jeg blir mindre selvdisciplinert. Ja. Og det er sånn fascinerende for meg da, å sitte front til front med deg nå, at du er en disciplinert fyr, fordi du har satt rammer, du har satt deg en situasjon, du har satt deg noen mål, du har snakket høyt om det, og du har turt å gå for drømmen. Da blir du disciplinert. Og det ser jeg i næringslivet også. Ser akkurat samme greia. Du blir disiplinert når du tør å sette rammene, sette deg i den situasjonen. Men nå har jeg så mye frihet at jeg får hele tiden det valget, og jeg skuffer meg selv for ofte. Da, ikke sant? Så nå må jeg være mentaltrener for meg selv og si at vet du, nå må jeg sette meg ned med et stykke papir og en penn og skrive ned hva er neste.
som skal skape ramme, mm. og som skaper disiplin, mm. og som skaper energi på noe jeg har lyst til å få til der fremme. Det tror jeg er helt avgjørende. Mm. For andre er det ikke nødvendig, men jeg tror faktisk at det hadde vært godt for mange da. Mm. Fordi den der friheten på å velge hele tiden. Ja, jeg kjenner på akkurat det samme når du sier at det tyngste var å ta på seg jakka og gå ut av teltet. Så er det, jeg merker det i min hverdag også, at det tyngste jeg gjør er å ta på seg joggeskoa eller rulleskia, eller skia, og gå ut av døra. Ja. Jeg synes jo det er gøy å trene, men det er ikke hver dag jeg er motivert til å trene 5 timer, eller ha en langtur på 5 timer. Så det aller tyngste, og det, min største hindring, er å komme seg ut av døra. Og så har jeg jo... Fordi da går det bare noen minutter, så er du happy igjen. Eller ja, ja, ja. Da er du, når jeg først er ute, så er det jo, da har jeg nesten ikke lyst til å gå inn igjen. Ah. Så da er det når jeg først er i gang. Mm. Så jeg går jo mye... Mye av treningen min er jo lange langturer. Det er det jeg har blitt, tror jeg da, har gjort meg god de siste årene, at jeg går mye, mye ture på rundt 5 timer da. Og da er ikke jeg veldig, når jeg står på morgenen da, så er jeg ikke sånn, det er ikke hver dag jeg er supermotivert for å gå ut og trene 5 timer, men jeg også merker da at med en gang jeg kommer meg ut, så er det greit. Og så er det... Men du stoler på at den følelsen kommer da, er det det? Ja, ja, jeg gjør det altså. Men her veksler du da, skjønner jeg. Men for du veksler ja. Mellom målet, drømmer. Ja, men så er det jo i den prosessen da, med å komme seg ut. For noen år tilbake så prøvde jeg liksom å finne ut hvordan jeg skal motivere meg til å komme meg ut, motivere meg til å ta den... gjøre den tingen, eller gjøre det arbeidet. Og så har jeg funnet ut de siste årene at for min del så funker det bedre å bare gjøre det. Det koster for mye krefter hvis jeg skal motivere meg hver dag til å gjøre arbeidet. Det koster for mye energi og liksom, det er lettere for meg å bare gjøre det, og så kommer motivasjonen etterpå. Så jeg starter på en måte med handlingen, og så blir jeg motivert kontra at jeg skal motivere meg for å gjøre en handling. Så der er du litt stoisk da, at du sier at jeg gjør det litt uavhengig av følelsene. Jeg prøver egentlig bare å jevne ut at bare gjør det. Ja. Men da er det en holdning da, det er en innstilling på en måte. Ja, og så er det, det er handlingen gjør meg motivert. Når jeg først har kommet ut, så blir jeg motivert. Ja. Men å motivere meg til å dra ut, det er en håpløs oppgave altså. Ja. Så da gjør du det likevel, men da blir jeg jo nysgjerrig da, ikke sant? Fordi at da gjør du det likevel, selv om du har en litt dårlig følelse. Ja. Er du energisk, glad, motivert, har du liksom de gode følelsene, så er det jo lett å ta en treningsøkt. Ja. Det vanskelige er når du er, åh. Ja. Og du begynner å lure på om du er utsetten, du lurer på om du trenger den økta i dag, og så videre. Mm. Men da gjør du det likevel. Ja. Men hva er det som gjør at du da likevel gjør det? Da må det jo være en eller annen at du har visualisert at du har likevel gjør det, eller gjort en avtale med deg selv, eller... Ja, men jeg vet at det er sånn jeg er. Okay. Og at, at... At du er opp og ned? Ja, altså... Eller at du trener? Nei, at... jeg... noen dager så er jeg motivert, og da er det lett å komme seg ut. Men ganske mange dager så er jeg ikke så jeg er motivert, men der og da så er det deiligere å sitte og ta seg en kaffekopp til, eller å utsette det jeg skal gjøre. Og da har jeg på en måte to valg. Enten så kan jeg jo sette meg ned og lese en bok, og så bli motivert, og så komme ut på trening. Ellers kan jeg bare bestemme meg for at jeg gir ikke å høre på meg selv. Nå tar jeg på meg joggeskoa, går ut og trener. Og når jeg da har kommet meg ut, så blir jeg motivert. Ja. Så jeg starter på en måte med handlingen, jeg starter ikke med tankene. Mm. Men da har det blitt mer en vane type. At uavhengig av hvilke følelser du har, så gjør du det likevel. Så det er, men ja, men hva har du tenkt på nå? Men det blir litt som med deg ut fra teltet på vei til Sydpolen, at du er ikke motivert der og da til å gå ut.
men du vet at når du først kommer ut av teltet, så blir du motivert når du først i gang. Ja, så du må bare stole på det på en måte, ja. At den kommer. Ja. Jeg bare tenker på lytteren nå, for det her jo en klassisk utfordring som vi alle egentlig kjenner på flere ganger i løpet av en dag. Og jeg synes akkurat det her superinteressant tematikk. Men jeg skjønner hva du sier der. Jeg tror det kan være krukset. Han, Anders Myhrvold, hva heter han? Åh, nå står det stille. Han er NHL-spilleren. Han tidligere... Myhrvold? Anders, han spilte, han var vel Norges første i NHL. Han snakker vi ikke føle, bare gjøre, type. Ja. Og jeg har veldig sansen for den. Han som er i Ragde, ja. Nei. Ja, det er mulig. André? Ja, nå skal jeg google det her. Det var litt flaut, for jeg kjenner den jo litt grann. André, tror jeg. Men jeg hørte også på en sånn Navy SEAL-kar som heter Jocko. Her forleden, og han snakker om at det hadde tatt seg ut hvis jeg lot følelsene påvirke om jeg trener, for han står opp klokka 5 hver morgen, og han tar bilder av klokka si og så legger han ut på Instagram, og han har millioner av følgere, og blitt svær, og han er en veldig reflektert fyr. Han har både stemme og utseende og hode med seg opp og si. Han har gjort det superstort i USA, og har masse følgere i Norge også. Og jeg synes, jeg likte litt den uttalelsen da, at det hadde tatt seg ut hvis jeg skulle føle om jeg skulle trene eller ikke. For han trener da hver morgen, før liksom de fleste begynner å vurdere den gang, så trener han. Og han hadde en sånn, og jeg likte den, at, og den brukte jeg faktisk litt her nå, liksom, hvis jeg skal hele tiden, som du sier da, være motivert, hvis jeg skal klare å snakke meg selv opp hver gang før jeg trener, så går det jo ikke. Nei. Ikke. Så han har bare sånn, nei, men jeg er en fyr. Det handler mer om en tro da, eller en identitet. Jeg er en fyr som trener uavhengig av hva jeg føler. Ja. Jeg gjør det allikevel. Og stole på at godfølelsen eventuelt kommer etterpå. Hvertfall når jeg er ferdig. Og jeg kan sjekke av at det ble en bra dag i dag også. Og den brukte jeg mye på vei til Sydpolen. Ja. At jeg fikk et personlig forhold til teltet. Ja. Så jeg snakket litt til teltet, og så snakket jeg litt til pulken. Det var de to personlighetene jeg snakket med. Og til teltet så sa jeg, når jeg gikk ut, at vi møtes i kveld også. Ja. Jeg skal inn i teltet i kveld også. Mm. Vi kommer til å få en godfølelse i kveld. Mm. Så det var liksom, det kunne være det lille som gjorde at jeg da sippet opp da, for som, akkurat som du sier, jeg kunne tatt en kaffekopp til, selv om jeg måtte ta veldig lite kaffe per dag. Så jeg blandet litt kaffe og kakao, for jeg skjønte at jeg ikke kan ha en full kopp kakao og en full kopp kaffe hver dag. Men det var jo veldig fristende å bruke opp den kaffen fortere enn det som var planen, fordi det var ubehagelig å gå ut. Ja. Nei, jeg pleier å si til meg selv da, at når jeg på en måte sliter med å komme meg ut, så sier jeg til meg selv at motivasjon, det er for amatører. Jeg vil ikke gjøre meg avhengig av... Si det en gang til. Motivasjon er for amatører. Fordi, ja, men jeg vil ikke gjøre meg avhengig av at jeg må være motivert hele tiden for å gjøre noe. Fordi da vil jeg ikke komme noe sted, for jeg tror ikke vi mennesker hele tiden er motiverte, så jeg vil ikke gjøre meg avhengig av den følelsen for at jeg skal gjøre noe. Jeg elsker den da. Det var Myhrvold, nå fant jeg det på nettet, det var Myhrvold, Anders Myhrvold. Bare gjøre, ikke føle, det har jeg veldig tro på kan hjelpe. Motivasjon er for amatører, men det er klart, du må jo innerst inne ha lyst til å gjøre det, sant? Det er jo, jeg vet jo med meg selv at jeg vil prøve å bli så god skiløper som jeg kan bli.